Fullt tuner med gamle biler, Simon. Er dette vanlig, eller? Gjennom sommeren så har vi en del bilarrangement. Både MG har vært der, og Sportcar-klubb og Ford blant annet, som har fylt opp hotell her med biler og gjester. Ja. Hvor mange ganger har du vært med og kjørt løpet, Brager? 15 ganger. Samme bilen hele tiden, eller? Nei, jeg har en PV, men skiftet med en Duet her for 2 år siden, ja. Og den har i dag. Ja. Hva er utfordringen med å kjøre Valdres-løpet? Nei, det er interessant da. Det er utfordringer å greie opp spørsmålet da, men det er ikke så nøye med det. Helge, du er vant til å få folk til fjells uten bil. Hvor lenge har dere kjørt buss til fjells? Nei, det var jo det som var starten i 1909-1910, så det begynner å bli noen år. Dagens turistbuss til fjells, hva består den av? Det er 1967-modell Scania Repstad, som i sin tid først var en turbuss med Fjord Line, og siden ser jeg vært en skolebuss og rutebuss med alle andre. Det satser hardt på fjellet fortsatt, eller? Ja da, vi startet jo Jotunheimen Travel og JVB Travel her i 2018, som vi vil prøve på en måte å ta en større del til reiselivsverdigheter da, på en måte. Så vi vil prøve på en måte å gi folk en større grunn, hjelpe folk til å komme til fjellet da, rett og slett. Simen, Storefjell, kan kort dra historien for det? Ja, det har tradisjoner bak det, og oldeforeldrene mine, 1930, som bygde hotellet Einarsetsæter Hotel, som i dag nå, fjerde generasjon, jeg og to brødre har begynt å steppe inn her. Og det er god plass til enda flere biler i tunet? God plass til flere biler, det er det.